Video i sosiale medier kan ha en veldig stor positiv effekt, men for å få til den effekten så er det helt avgjørende at du faktisk gjør det riktig, og at du fanger oppmerksomheten med en gang. Mitt navn er Vilde, og jeg jobber som videospesialist her i Avidly. Jeg vil dele litt om hvordan du kan optimalisere dine videoer for sosiale medier, slik at du øker sjansen for å lykkes. Det spås at video vil stå for hele 79% av all mobiltrafikk innen 2022. Og det betyr jo at det er ganske høy sannsynlighet for at de videoene du lager til sosiale medier faktisk blir sett på en mobiltelefon. Derfor er det jo veldig viktig at du lager disse videoene etter de anbefalte størrelsesformatene til de ulike plattformene, sånn som 1:1-format eller 4:5-format, som er litt høyere, slik at hele mobilskjermen faktisk fylles med din video. Dine videoer vil nok veldig sjeldent stå alene i noen sin newsfeed. Det er et hav av andre videoer som du konkurrerer mot. Derfor er det veldig viktig at du lager en video som fanger oppmerksomheten med en gang, slik at den som scroller nedover faktisk stopper opp for å se på nettopp din video. Du har faktisk kun noen få sekunder på deg, så si det viktigste først. Og har du klart å fange oppmerksomheten, så er det også viktig å klare å holde på den. Så en fin regel å følge da er jo at det burde skje noe nytt hvert 30 sekund. Og for at folk skal faktisk se hele videoen, så anbefales det å holde den relativt kort, og gjerne da under 1 minutt. 85% av all video på Facebook spilles av uten lyd. Derfor er det veldig viktig å ha med undertekst på de videoene du bruker på sosiale medier. For på den måten så er du sikker på at budskapet ditt faktisk kommer frem, selv om det er støy i bakgrunnen hos den som ser på. Har du noen spørsmål til dette med videoer på sosiale medier, eller om du lurer på noe rundt andre videoer vi lager, så er det selvfølgelig bare å ta kontakt med meg eller noen andre i Avidly, så hjelper vi deg gjerne.